På den ene siden, rekordresultat så langt, 34,3% for Høyre i Bodø. På den andre siden så ligger det an til å gå mot dødt løp mellom de to blokkene. Hvor sikker er du på at du kommer til å være ordfører i Bodø de neste fire årene akkurat nå? Altså, akkurat i øyeblikket så går det ikke an å være sikker på det spørsmålet. Men det er i hvert fall utrolig gledelig at Høyre, så vi har nesten tredoblet oppslutning på de åtte årene, i alle fall som vi har bak oss nå. Det er all time high omtrent. Men vi har jo noen samarbeidspartnere som også må gjøre det bra, så at dette er ulidelig spennende. Og i øyeblikket så er det jo de grønne som sitter akkurat i vippeposisjon. Så får vi se hva som blir utover kvelden, men det kan gjerne bli det endelige resultatet akkurat det. Så langt er det jo snakk om rundt 7000 forhåndsstemmer som er talt opp. Men er du litt skuffet så langt? Nei, altså, det går ikke an å være skuffet over at Høyre har på de forhåndsstemmene over 34%. Altså, det er helt uvirkelig, spør du meg. Men altså, det er jo det som har vært sagt i forkant, at vi kan gjøre det et brakvalg, men likevel miste makten. Så vi får se. Samtidig så hører jeg at du har gjemt noe litt spesielt under skjorta i dag, som kanskje kan bringe litt lykke. Kan du fortelle hva det er? Jeg var på alternativmesse her om dagen, og da er det, selv om ikke jeg har samisk blod i årene, så er det litt samisk kraft som jeg har i smykket rundt halsen akkurat nå. Ja. Yes.